Veldig mange sier til meg, Thomas, hvorfor har du ikke sett denne filmen? Hvorfor har du ikke sett denne filmen? Hvorfor har du ikke sett denne? Så i denne serien har jeg tenkt å se litt filmer som jeg ikke har sett før, og dele den opplevelsen med dere. Dagens film er altså The Happening, M. Night Shyamalans kjempegode katastrofefilm, som jeg har tenkt å se på grunn av at Geostorm kommer ut på kino denne uka her. Og når det kommer til forventninger til denne filmen, så forventer jeg egentlig at det skal bli veldig dårligt. Jeg har ikke akkurat hørt noe veldig bra om denne filmen, og jeg har sett noen klipp her og der. Og ja, la oss bare si at det er jo ikke akkurat noe mesterverk dette her, men jeg tror det kan bli løye. Fordi det er liksom enkelte filmer er sånn at de er så dårlige at de blir løgne. Så, uten å holde på det mye lenger, så kan vi sette i gang med The Happening. Plan on murdering me in my sleep. What? No! Så jo da, det var da altså The Happening. Akkurat ferdig å se den, har rulleteksten å rulle. Og ja, jeg har jo litt forskjellige tanker om denne filmen da. Planter og global oppvarming, altså det er det som er gale med verden, det er i hvert fall det som er meldingen i denne filmen her. Uff ja, nei, for å være helt ærlig, dette er jo, det er jo veldig dårlig dette. Veldig dritt. Det er utrolig dårlig skrevet, med skuespill som så vidt gir mening, og regi som er litt sånn rart. Av en eller annen grunn, så føles det på en måte ut som det fungerer litt allikevel. Og jeg skjønner ikke helt hvordan det kan skje, fordi at dette er jo en koselig film. Altså, folk dreper seg selv og tar selvmord, det vet jo du. Det er jo på en måte litt kos, fordi at det er så mye her som er så dårligt at du kan på en måte le av det. Selv sagt, det er jo litt kjedelig å se Mark Wahlberg gå rundt i huset ganske ofte, men av en eller annen grunn så er det sånn at måten de leverer tingene sine på, det er jo akkurat skuespillerne er zombier. Og så er det jo så utrolig mange gode quotes i denne filmen. Altså, dere som har sett denne videoen nå har jo sett filmen, men hvis dere kjenner noen, så absolutt ta og skru på The Happening nå i tid til Halloween. Hvorfor ikke skru på en av tidenes skumleste filmer om planter, rett og slett. Det er ordentlig skummelt når du ser plantene komme nærmere og vinden blåser litt på plantene. Det kjenner jeg at det er, da blir jeg redd, altså da kommer frysningen opp gjennom kroppen, og herregud, altså da, oi, oi, nå kommer plantene, skal jeg forgifte meg. Jeg vet ikke helt hva jeg skal si, men jeg vil jo tro at M. Night Shyamalan, regissøren i denne filmen, han, det er noe bra at han er på vei oppover igjen, fordi at jeg har jo sett de tidligere filmene hans, Sixth Sense og Unbreakable, det er jo veldig bra film. Men så, etterpå det, så ramler han helt av toget, og med denne filmen nå, så er jo midt i den perioden hvor han lagte det mest drit, noe som er litt interessant. Men nå så har han tydeligvis kommet opp igjen, og jeg skal se Split, har jeg tenkt å se, som tydeligvis var ganske bra. Så nå gleder jeg meg rett og slett bare til å se det, for jeg skjønner ikke helt hvordan en fyr kan gå fra kjempebra film til møkkafilmer til kjempebra film igjen. Jeg skjønner det ikke, det gir ingen mening. Og som de sier i denne filmen her, vi vet ikke helt hva som skjedde, og ingenting gir egentlig helt mening. Men sånn er det bare. Uansett, det var alt jeg hadde lyst til å si om The Happening i dag. Jeg håper dere liker dette setupet. Jeg tenkte å ha litt forskjell mellom anmeldelsene mine og kosekveld-videoene. Så når vi har anmeldelser, så sitter jeg der inne på rommet mitt med plakatene mine. Mens når det er kosekveld, så er det meg og deg, pushen på, sofaen og TV. Eller prosjektor, eller hva du ser på. Eller telefonen din, kanskje en tablet. Uansett, hvis du har lyst til å sette kanalen direkte, så gjerne sjekk ut Patreon, sier vi. Husk å abonner på kanalen for nye videoer hver eneste uke, og gi denne videoen en tommel opp hvis du likte den. Mitt navn var Thomas. Dette har vært kosekveld. Og nå skal jeg gå og se noe som er litt bedre enn The Happening.